Henning da, han må tas. Han må ta konsekvenser for det han driver på med. Han kan ikke bare gå ut sånn. Han må stå til ansvar for sine handlinger, og det skal han takket være ditt vitnemål. Noen som passer for meg, ja. Nei, du, vet du hva? Aldri. Nei, kommer ikke på tale. Altså, kontaktannonser, det er for desperate mennesker. Om du er da enig i det. Vet du om dette her? Det spiller jo ingen rolle. Hva slags menneske er du egentlig?